Nu är vi på Gryta. Vi ska cykla ner en bubärskala ner till Kyscenter. Lite fest och follow me mode på dronen. Jag vet inte så. Vi ska se hur ska jag starta rekord.
kan fortsette nedover der. Men det blir ganske grått med de. Her så kommer du ut igjen på en bratt brei vei. Høy og stiv i den etter hylla part. Jeg har gått i hele park, men der kan du veldig finste gløtt fra meg helt. Jeg går litt elva. Så har du totalt 1000 meter på skolen. Så vann det. Ja. Stien her, lest igjen for det ser. Langt. Det her ganske glatt og vått. Kanal. I dag gikk turen til Gryta og var ute og testet om drona litt på følgemodus og sånt. Og ja, første turen på Gryta i år. Første turen på topptur med sykkel i år faktisk. Gryta er en ekstremt kul tur. Nå har jeg egentlig bare syklet halve. Man kan sykle herfra helt ned til sentrum. Gjerne like og følg kanalen hvis du synes videoen er interessante og sånt. Det blir litt forskjellig, både reisevideoer og sykkelvideoer. For det meste reise en plass og sykle. Og der er det noe du kan like. Ha det!